Velkommen i okra klinikk her i Klaksvík. Vi tar da fysioklinikk. Vi en nødvendig klinikk her i Klaksvík. Vi åpner nå i april. Og inntil vi gjør det her har vi tid til å komme av nekvar høgpunnet og rikpunnet og nekv kom inn vi punnet knøvene av innsjøsleie, bare slit og punnet i og skjennom og øren strukturen. Ja. Nemlig at okker patientgrupper er reelle bra i at vi er privatklinikk, altså aldersmarsk, eller ikke aldersmarsk, men vi har patienter fra 2 år opp til 20 år, så det er reelle bra i alt det som vi deler, og det bærer jo endevending fra forskjellige skrivene, et eller annet, når vi er på sjukhus, og også har vi reelle fyrbygging. Så fyrbygger skrivene. Här skulle kunna hjälpa. Vi har haft rejäl, vi har haft synlös utdrag att göra. Det är inte primära, vi har rejäl och just nu arbetsgivare som du nämnde, ryggpojna, nackapojna. På ett nu har vi finnit och hållt upp och köra. Vi har akkurat börjat på ett hållt för slidgikt och i knä och mjatt någon. Ett utdrag koncept någon som är glad i Danmark. Og holdt jeg nå fulltekna og kører nå i tje viker fram. Ja, og så hadde jeg at hvis folk ville vite mer om dere, så vil jeg ha en heimansøye, fysioklinikk.fo, og vil jeg ha Facebook, og det er nemlig reelle bra, det som jeg arbeider i, hvis det andre vil tumme reelle vel at utvikle ting, vi tumme reelle vel at det er Røyne får mer opp av køyren, flere halter og sånt. Og vi er alltid her for 8.4. Vi blir også til å boke utenfor 8.4, bare 18. Og, men det er vi i klinikkene. Og kaffe er alltid vi kan. Og hadde vi skulle bare føre rundt til å gå i sandalene. Vi tar så det er ikke jo treningsfasiliteter. Vi bruker det, vi er bøket 8.30 og til nytt fitnesscenter i Klagsvøk. Og vi bruker alt. Ja. Vi får en tur og vise deg på bæren. Yes. Hette så døren til dere. Her kommer man inn i hølene. Så kommer man inn her på en. Her er resepsjonen. Velkommen inn i dere høler. Kaffekannen stender her. Til å teke bare plass. Så... På rommet. Så... Halser vi litt på en til. Her er vidtjørende rommet. Hette så bare så. Her på en til er mot. Mot vidtjørende rom. Vil jeg nemlig åpne, hva var det? 8. april, ja. 20. april. Så alt er spilt nok, alt er bygd til det. Hentan horen er sånn alltid åpen. Inn her på. Spinningceller. Her har vi så akkurat haft det, har vi haft et knä om hjärtna hållt. Jag tror så här hittar vi dock upp här på spinningcellen.